Hei igjen. Det var en liten ting til som jeg skulle sagt om denne første dagen på Sørsbergs Vest. Den ene tingen var at i denne seansen der når 20 undervisningsledere skulle si litt om fremtidens undervisning, så var det flere som lå vekk på dette her med læringsmiljø og læringsmiljø som i fysisk læringsmiljø. At de hadde a learning environment som var bra. Og dette er en ting som jeg synes at høyskolen kanskje skulle vært enda litt bedre på. Jeg vet at du får mange spesialutdanninger, så har de mye labber og sånne ting. Men for oss som har økonomi, så er det trange kår og masse som ikke er så bra i forhold til resten av miljøet der studenter skal trives og lære ting i. Så jeg håper at det blir varetatt i neste byggetrinn. En annen ting der, det var jo selve formatet med 20 undervisningsledere, eller 20 framgangsmenn som skulle fortelle noe om læring på 20 minutter. Det tror jeg kunne vært et godt format for høyskolen og hatt også. Vi sitter på utrolig masse kompetanse, det er mange nå som er kjempedyktige pedagoger, spesielt på vårt institutt, som er over 60 år, og vi risikerer å miste mye av det som de har opparbeidet seg i løpet av årene. Så jeg skulle gjerne sett at de kunne lage noen korte videoer som ble delt internt på instituttet og gjerne også på høyskolen, der de får lært fra seg til kommende generasjoner av ansatte på høyskolen sine beste undervisningstriks. Ok, flott. Det kommer jo en slags bloggpost under her, og der skal jeg legge en lenke og sånt til det som jeg har snakket om i dag. Ha det bra.